Hei hei, og velkommen til Fjelljosa strikkepodcast, episode 24. Jeg heter Gøli, navnet betyr rose, derfor så har jeg kalt meg for Fjelljosa. Og da, jeg bor på fjellet på en måte, så da sa det seg selv, kanskje. I hvert fall så bor jeg i Soknedalen, som er midt mellom Trondheim og Oppdal. I gamle Sør-Trøndelag. Ja, du finner meg på forskjellige plasser på internettet. Jeg skriver det. Skriv det vel her en plass, tenker jeg. Ja. Det har vært mye vær i Trøndelag siden sist jeg spilte inn. Jeg har ikke gjort noe annet enn å stått og mokka snø, føler jeg. Så på en uke så har vi hatt ganske bra. Jeg har vært innsnødd ganske mange ganger, for å si det sånn. Det er ikke måte på hva det kommer når det først kommer. Og vind, strømmen har gått opp til flere ganger. Men. Sånn er det når man bor i et snørikt land, sikkert. Av den grunnen så jeg har jo fått gjort ganske mye, men kanskje ikke så mye som jeg hadde håpet på da, for man har litt utfordringer med kropp når det er sånt vær. Men det er en annen sak. Yes! Jeg har på meg i dag noe som er laget til datteren min, egentlig, når hun var, jeg husker ikke hvor gammel hun var, men 13-14 kanskje, til å begynne å bli noen år siden. Hun ble jo nettopp 19, som er kalt for Marias kosegenser. Bare reis meg opp. Helt vanlig, litt oversized kosegenser. Den ligger i Ravelry-butikken, om noen har lyst på den. Men den er strikket i ear fra Drops. Veldig lett og god og mjuk. Så den er veldig varm, kjenner jeg. Men vi skal nok komme gjennom episoden uten at jeg skal begynne å vrenge av meg noen ting, tenker jeg. Jeg må si tusen takk til alle nye abonnenter. Det har kommet til ganske så mange i det siste. Det er jo kjempehyggelig, og det er hyggelig om du er her og har vært her gjennom flere episoder også, uansett. Så synes jeg det er veldig koselig å få så mye gode kommentarer under. Det synes jeg er kjempekos. Så av og til så bruker jeg å trekke en premie iblant dem som kommenterer. Sist hadde jeg en gave, så til denne gangen så har jeg ikke trekt noen ting. Man kan ikke trekke hver gang heller da. Men plutselig så kommer det noen ting ifra meg. Jeg så i hvert fall at hun som hadde fått gaven sist med garn til Skjeggdal lua, den står der forresten, den lua der. Hun fikk garn til den, og oppskrift som jeg hadde heftet inn i et sånt hefte på både kofte, lue og sokker som har kommet i den serien til nå da. Jeg holder fremdeles på å redigere votten, men den kommer veldig, veldig snart, tenker jeg. Kanskje jeg skal vise frem prototypen på den? Den blir ikke helt sånn, men nesten. Synes jeg er veldig fin. Så noen forandringer har jeg gjort da, i og med at det blir veldig trasig og liksom skal strikke med seg når jeg ikke har fargen på fremsiden, at jeg strikker sånn at jeg har den to fargen løsa på baksiden. Så det blir en av forandringene, og så er det noe med tommelen. Men nå tror jeg har knekt løsningen. Yes.
Det var egentlig litt utenfor manus, men dog, man kan jo gjøre det også noen gang. Ja. Gjerne abonner, ja, hvis du ikke gjør det. Da trykker du bare på abonner. Det er ingenting som skjer annet enn at du får et varsel om når neste gang jeg har kommet med en episode. Det er veldig, veldig kjekt. Ja, jeg har fått ganske mange nye svenske seere, og det kan jeg vel sikkert takke Nytt og Nytt og Virkfrøken. Det er jo en ganske stor svensk podcast. Jeg har jo kikket på dem ganske så lenge. Jeg har jo kun sett podcastet litt over et år selv også. Så, men dem synes jeg er veldig, veldig kjekk å følge. Altså hun Ann da i 1990 hun er jo med i min topp til tå på Facebook. Det er et vet ikke om jeg skal kalle det samstrikk, men på en måte samstrikk, men jeg arrangerer noe som heter topp til tå som jeg kan snakke om litt senere. Men i hvert fall tusen takk til 1990 og jeg har så lyst til å si snorkfrøken, men det er jo ikke. Virkfrøken i Sverige, for å ha nevnt podcasten min og min topp til tå. Og ser ikke du på den podcasten, så må du inn og se, for de har utrolig masse fint. Og de har noe som heter designerspaning, der de trekker fram en designer i nesten hver podcast. Og de går litt i dybden på forskjellige design og sånne ting som jeg synes er veldig, veldig kjekt og inspirerende å følge med på. Så tusen takk til dere. Med det samme så kan jeg jo faktisk komme med noen tips i forhold til podcaster kanskje. Jeg har et par danske som jeg synes er veldig, veldig kjekt å følge. Det er Tina i Hverdagsro. Hun kom faktisk ut med en i dag, så jeg. Den har jeg allerede sett, så det er noen du er bare nødt til å pile inn for å se på. Hun har vært litt dårlig, så hun har ikke fått strikket så veldig mye, men følg den hverdagsro fra Danmark. Hun snakker veldig godt dansk, veldig forståelig for oss nordmenn, vil jeg tro. Og hun strikker veldig, veldig mye fint. Likeså er det en annen dansk podcast som jeg vil trekke fram, og det er Annie i Forever Knitting. Hun har utrolig masse flott. Hun har forkjærlighet for Little Loopy Garn, for eksempel. Og, ja, dere må bare inn og se dem. Det er noen tips i utenlandske podcaster i hvert fall. Så er det skal vi se, da er det to norske som nettopp har kommet med podcaster som jeg også vil trekke fram, og det er Ren Perlestrik. Trine Merethi fra Trondheim har hevet seg på. Velkommen i denne verden, skulle jeg si. Og så er det en som heter Monika som har Mobas lille hobbykrok. Tror du hva det heter? Ja, jeg tror jeg fikk det rett nå. Men inn og så, jeg kan i episodebeskrivelsen, hvor er den, tenker du? Kanskje noen som ikke vet det, men nedover bildet, her på en måte så er det en liten sånn pil eller hake, trykker du på den, så kommer det opp en liste hvis folk som da spiller inn har skrevet hva de har snakket om, eller linket til mønster, eller linket til forskjellige ting, og jeg bruker beståndig, og skriver veldig utfyllende på siden der, hvor du finner meg, hva vi har snakket om i podcastepisoden, og forskjellige sånt da. Så gjerne se der, da kan dere finne litt, eller finne det som jeg snakker om da, til, så slapp dere liksom også spole frem og tilbake og sånne ting. Yes. Da fikk vi spørre i en 10 minutter på det.
Jeg har ikke som sagt kjempe mye ferdig, men en kveld her så satt jeg og strikket på det nye garnet mitt som jeg kjøpt på Lille Lotte i ikke Lillehammer, Lillestrøm, når jeg traff Inger Lise. Da måtte jeg jo prøve et nytt garn fra Sevek som heter Dolce. Jeg tok tida nesten, det tok 5 timer for meg å strikke denne lua. Og så hadde jeg en fin dusk som jeg satt i toppen. Det er den her. Synes den ble veldig søt. Det blir nesten sånn unicorn farga. Og den gode bløte dusken. Nå husker jeg ikke hvor jeg kjøpte denne dusken ifra. Det er ikke sånn som jeg egentlig foretrekker med trykknapp. For da kan du ta av den når du skal vaske den. Men lua, ja, man vasker jo lua innimellom da, men ja, jeg vet ikke helt hvordan jeg skal gjøre det der da, men kanskje jeg er nødt til å bare klippe den av og så vaske den når jeg skal vaske den. Men i hvert fall, det her er garnet Dolce. Jeg har igjen så masse, så jeg veier det. Jeg har igjen 24 gram. Så, og lua er jo litt stor, så jeg kan nok få til å få strikket en lue til av denne bunten som er igjen, tenker jeg. Veldig søte farger, som ikke jeg klarte å gå forbi. Jeg tror at til sommeren nå så kommer det veldig mye i pastellfarger. Det er det jeg tror. Og her har du liksom alle fargene samlet i ett nøste. Dolce Kid Mohair. Jeg har brukt 5 timer på denne lua her. Veldig, veldig fin, synes jeg. Så den lua, den blir min. Det er noe helt sikkert. Skal vi se. Så setter jeg den der. Yes. Da har vi neste. Det var alt jeg hadde ferdig på en måte, fordi at nå har jeg så lyst til å bli ferdig med noen ting, så jeg har strikket veldig mye på alle mine store prosjekt, vært veldig flink og skrevet meg, jeg vet ikke om jeg har et skreveliste da, men jeg har liksom prosjektposene liggende. Og jeg strikker veldig mye på en, og så har jeg, eller på dagtid kan du si det, så strikker jeg mest på ett prosjekt, og så strikker jeg mest på neste prosjekt om kveld. Så da har jeg fått og gjort ganske så mye på i hvert fall 3 av mine store prosjekt. Fordi jeg har lyst til å bli ferdig med i hvert fall 1 eller kanskje 2 av dem før jeg legger opp på noe nytt nå. Og jeg har jo så lyst å få til å starte på Elsk. Jeg kan legge en nytt bilde fra The Shetland Trader bok 3. Så gjorde jeg med min Elsk på denne kjolen. Og garnet visste jeg jo frem sist, Høylandsull fra garnutsalget i Danmark. Men nå vil jeg få ferdig noen ting før jeg starter på den, så da er det litt drive da, til å prøve å bli ferdig med ting. Den fremgangen jeg vil vise først er på mitt eget design. Og jeg hadde jo gjort nesten 2 ermer, og hadde ikke startet, tror ikke jeg, på bolen. Så siden jeg spilte inn sist, som da er 11-12 dager siden, 12 dager siden kanskje, så har jeg kommet ganske så langt. Jeg har da strikket bolet, og jeg har plutselig fant ut at jeg skulle ha raglene, innsetting i ermene, fordi at jeg orket ikke det her med å sy opp og sånne ting på akkurat den her.
Så om det passer eller ikke, det får nå vise seg når jeg starter eller kommer oppover på raglene et stykke, da. Men i hvert fall så har jeg starta vei med raglene. Og jeg har satt inn på ermene. Så langt har jeg kommet på den bolen. Jeg måtte rekke opp litt på ermene, fordi når du går vekk ifra at det skal være isett arm til raglene erm, så blir det en viss lengdeforskjell. Men i hvert fall har jeg kommet så langt på, så ikke jeg har ikke så svær pinne. Her er da eget design, som jeg muligens kommer til å kalle for Riasen, for det skal være altså, det er inspirasjon ifra der jeg har tilgang til setra. Der innpå er det jo høyt over havet og masse dyreliv. Så da har jeg tegna inn ei rype, en hare og ei vipe. Det er liksom det som jeg syns kjennetegner dyrelivet innpå der. Og så den her doble lusa som jeg er blitt så glad i. Som har blitt litt kanskje mitt I hvert fall på tradisjonsstrikk så bruker jeg veldig mye den der doble lusa. På ermene har jeg den her latviske fletta, som jeg da bruker å ha nederst på ermer igjen, på sånn tradisjonsstrikk og på votter, for eksempel. Jeg har jo det på de her skjeggedalsvottene òg, så er det latvisk flette. Så latvisk flette her, og så skal jeg òg avslutte med det helt oppi halsen. Det tror jeg blir ganske fint. Så har jeg starta på blomster her. Jeg skal ha noe fisk, for at jeg er jo helt dilla på fisking. Litt utradisjonell kjerring kanskje, jeg vet ikke. Men i hvert fall, her har jeg kommet så langt på bolen. Og det har jeg gjort siden sist, da. Så det er ikke så kjempemye igjen. Altså, man sier man nesten er ferdig når man kommer opp til bærestykket, men det er ganske mye masker og mye jobb, det òg, da. Men vi får se hvor fort det går. Være like flink framover nå, så er den her ferdig ganske så snart. Jeg strikker med finull. Tre forskjellige farger, da. Og de fargene kommer jeg til å gå gjennom mer når den her er ferdig. Veldig, veldig fornøyd med fremgangen så langt. Og så håper jeg at avslutninga mi, som jeg har tenkt, blir som jeg har tenkt. Det har vært mye tenkt. Yes. Neste framgang er den her Først så la jeg opp, og så rekte jeg opp, og så strikka jeg på nytt på den her som heter Bayer. Det er òg Gudrun Johnson-mønster ifra den her Shetland Trader bok nummer tre. Vi er flere som strikker på den her, og jeg var ikke noe sikker i forhold til fargene jeg har valgt. Fordi at når jeg så den her, og jeg så den i den engelske podkasten til Amy Palkow, men jeg vet det er i hvert fall to til som har nevnt den her i Norge. Nina i Den glade tråd og Heidi i Ås i Ting jeg trenger har nevnt den. Og jeg vet ikke om det var fargen jeg falt for med det samme, for den er jo strikka i svart bunnfarge. Men når jeg så den, så skulle jeg strikke nå. Og jeg lasta ned mønsteret istedenfor å vente på boka. Men jeg hadde jo ikke noe svart. Så jeg begynte med hvit. Og det viste jeg jo fram sist. Men da hadde jeg ikke kommet så veldig langt, da. Jeg rekka opp igjen og har strikka på, som dere ser her.
Det nesten så det ser ut som et teppe. Fargene synes jeg ble helt greie. Jeg synes de passet veldig fint i lag, og at jeg fikk inn den grønne synes jeg gjorde seg veldig. Så jeg har kommet til at jeg har felt av til ermene, ermhølet, og så skal man legge opp igjen, strikke litt ermefasong og sånne ting, og så har jeg en så smal pinne her at jeg får ikke å strekke det ut oppi her, men jeg kommer opp her og ja, jeg vet ikke helt. Men i hvert fall så er det sånn det blir. Jeg orker ikke å rekke opp noe flere gang. Det er ikke helt i midten her nå, men skal vi se. Ja. Det blir sånn da. Og herre blir jo, jeg glemte jo av å strikke inn det grønne, for at altså mønstret her er liksom sånn at diagrammet, der vises det bare to farger på en måte. Bunnfarge og en mønsterfarge. Og så skal du legge inn farger som du selv vil, men altså står det noen tips på siden da. Men det glemte jo jeg av. Og da raser jeg jo vei med bare en farge på denne rosa her, så jeg har brodert på igjen de her grønne. Men akkurat denne rosa kommer igjen oppe her igjen da. Og så skal det være en ganske høy hals. Det vet ikke om jeg skal ha når jeg har kvitt. Så synes jeg føles mer ut som en sommerganser. Så jeg lurer på at jeg gjør om halsen litt da. Men så langt har jeg kommet på vajer. Og sist når jeg visste, så tror ikke jeg at jeg hadde begynt på det grønne her. Hadde jeg det? Veldig usikker. Kanskje jeg hadde gjort det. Men jeg hadde kommet der i her en plass. Og det er ganske bra framgang på den da. Så litt rann strikketid har jeg nok fått det. Det hvite. Den hvite og den rosa i, nei, ikke rosaen der, rosaen her, den fargen. Du ser det er litt annerledes. Vi ser hva skal jeg få til her da. Sånn. Den, nei, den skarpeste rosaen her, og det hvite, det er lammeull fra Rauma. Og den grønne er lammeull fra Rauma. Det andre tingeren, det er en, det er en, to, tre farger som er Jameson & Smith. Og Jameson & Smith jumperweight er vel det som er den her jeg skrevet for da. Yes, så det var fremgangen på wire. Fremgangen på So Faded gidder ikke jeg å ta, for den får ikke så veldig mye kjærleik for tiden. Jeg har lyst til å få ferdig dem der nå. Så har jeg bare strikket 3-4 omganger på den. Så har vi jo det her Rauma-teppet som jeg endelig fikk lagt opp på nyttårsaften. Jeg har vist garnet mange ganger, så, og en ny runde på hvilke farger jeg bruker, det gjør ikke jeg før teppet er ferdig. Og går det like fort som til nå, så har ikke jeg her prosjektet ut året, for å si det sånn. Da har jeg kommet halvveis nå, har jeg gjort. Og mye takket være at de første par ukene så var jeg jo sammen med barnebarn og måtte jo ha en lett strikk. For Rauma-teppet er jo bare rillestrikk. Rett frem, rett frem, rett frem. Og det er jo veldig kjekt nå når det er håndball-EM. Jeg er jo en sportsidiot som følger med på håndball-EM. Så da er det en del strikking på det om kveldene. Og jeg har kommet ferdig med fargestripe nummer 10, tiende farge. Skal vi se.
Vi får alt inn i bildet, kanskje. Jeg husker ikke hvor langt jeg hadde kommet sist jeg visste frem. Jeg har ikke strikket en sånn kjempemasse på dette her i forhold til farta jeg hadde første uka. Men her ser dere det lilla, det grønn, det svart, det grå, det hvit, det gul. Og så begynner vi på lillaen igjen da. Og den fargekombinasjonen med den lillaen og den rosaen her synes jeg er så nydelig. Så da, og det her er jo, altså det, og nå er det dobbelt. Så den er jo ganske lang, eller brei. Den er 1,5 meter brei. Kjempefornøyd så langt. Selv om det er sånn hjernedød, så skulle jeg si, altså veldig enkel strikk. Rett fremstrikk, så er det veldig kjekt når man sitter, og da kan man følge med på TV-en. Så jeg strikker og ser på TV uansett her, da, men du blir, trenger ikke å fokusere så mye på andre ting innimellom, og da får man gjort litt da. Så, og likens, så det her rødmetappet, det har jeg sett at veldig mange har strikket, kjempemasse fine teppen. I tillegg så var det mange som hadde lyst til å strikke det. Derfor så opprettet jeg to hashtagger ved nyttår. Så hvis folk hadde lyst til å bli med meg og strikke teppet, og det har jeg sett at det er mange som har hatt lyst til. Og mange har startet nå etter nyttår også, kjempeartig, og tagge teppet da. Og tagge hashtaggen min, og jeg kommer til å skrive det på skjermen her, og jeg kommer til å skrive det i episodebeskrivelsen, så kan dere se der etterpå. Og den vil gå enten til ut i juni da. Vi får se. Det går såpass fort at det spørs hvor mange som har lyst til å henge seg på, hvor fort andre prosjekt går, men jeg har sagt frist i sommer første omgang, og hvis vi ser at det ikke er helt, så tar vi ut året. Altså det er ikke noe sånn stressprosjekt, det skal det ikke være. Så kjempeartig at så mange har lyst til å bli med meg og strikke det her, selv om det her var liksom litt dille rundt om i året som var. For det her mønstret kom jo ut til påske i 2021. Yes! Og da har vi selvsagt premie til dem som får gjort den ferdig etter hvert da. Og det er Rauma finull, alt sammen. Jeg har byttet ut bunnfargen. Bunnfargen er vel 0433. Det er i hvert fall lysrosa melert. Jeg er så glad i de melerte, nye melerte fargene til Rauma. Kjempeflotte farger. Så det var det. Det var Rauma-teppet. Så har jeg lagt opp til votta, og da kan jeg jo snakke om det her topp til tå da, som jeg nevnte så vidt i sted. Siden igjen blir det nevnt hobbyboden-tiden, det var jo først på 2000-tallet, så har jeg kjørt en årlig, kall det samstrikk, kall det arrangement, kanskje årlig arrangement på noe som heter topp til tå. Da gir jeg et tema hver måned. Det får man vite en uke pluss pluss i forveien til neste måneds tema. Så for eksempel til nå til februar så har jeg kommet ut med hvilket tema det vil bli til februar. Sånn at folk kan leite fram garn og mønster og det som man har lyst til å ordne og være klar til 1. februar. I januar nå så hadde vi fingre som tema, eller har fingre som tema.
Og da vil jeg si at man må ikke være med på alle månedene. Man slenger seg med på de månedene man har lyst til. Men samtidig så vil jeg si at jo flere måneder man klarer å gjennomføre, da, jo mer større sjanse har man til å vinne hovedpremie. For det kommer til å bli flere premier. I år så er det veldig mange som er med, så i år så blir det trappa opp på premien. Jeg tok fingrer fordi at jeg vil utfordre meg sjøl på å strikke votter. I fjor så utfordra jeg meg på å strikke sokker. Jeg har ikke å strikke sokker. Men jeg fikk ferdig 35 par sokker i fjor. I år så blir det ikke like mange votter, det vet jeg. Men jeg skal utfordre meg sjøl til å strikke votter. Jeg har starta på et par i tretråds strikkegarn fra Rauma. De her to fargene. Og du verden. Altså blåish farge og meg. Hva er det som skjer? Jeg har sagt bestandig jeg hæler ikke blå, jeg hæler ikke gul. Men her er ikke liksom blå-blå. Det er litt sånn petrol, og den imot den grå syns jeg er helt nydelig. Jeg testestrikker, skulle jeg si, testestrikker for meg sjøl. Det er noen votter jeg skal lage til luemønsteret som har blitt veldig godt likt, som heter Isfrost. Så jeg har starta så vidt i vei på votter. Om mønsteret blir sånn, det er det ingen som vet, men jeg har starta vei så vidt på votter som skal hete Isfrostvotten, da. Og det skal bli med kiletommel. Veldig fine. Helt vanlig vrangbånd tenkte jeg at jeg ville ha på de her, for dette her er ganske tjukt garn, og da syns jeg det passer best. Så det var temaet i denne månedens topp til tå. Både Rauma-teppet og topp til tå har jeg tråder innpå Ravelry-gruppa mi. Jeg linker Ravelry-gruppa mi under beskrivelsen av episoden her, og likeens så inn på Instagram så har jeg link til gruppa mi i profilen min, da. Jeg er ikke så veldig glad i å strikke i tretråd, kjenner jeg, men det blir tjukt og godt, da. Men du må opp så veldig i pinner. Jeg liker meg best på pinne. Fra pinne 2, 2, 225, 3. På tynt garn. Her ble litt tjukk garn, men det er pinne 3. Jeg måtte ned på pinne 3 for å finne den størrelsen som jeg ville ha. Ja, noen har lyst til å se fremgang på broderiet mitt også. Og det har jeg faktisk gjort veldig mye på siden sist. Hørte på datter gulvet her. Det er et mønster fra River Drift House Needleworks som ser sånn ut. Den heter Love Heart. Massevis av farger. Det er meg og hjertet, da. Jeg skjønner ikke hva det er. Kanskje det er noe som mangler i livet. Da må man lage det sjøl, skulle jeg til å si. Ja. I hvert fall. Her er framgangen. Jeg hadde gjort ett ark ferdig sist, og ganske så mye gjort denne gangen. Jeg er nesten ferdig med området da, som er ifra midten og ned. Skal vi se. Jeg ser ingenting. Men dere ser, håper jeg. Veldig masse farger. Veldig artig. Jeg tenkte jeg skulle skrive bokstavene i midten til slutt. Jeg elsker å skrive bokstaver. Så jeg har lyst på en sånn der med bare alfabetet. Det syns jeg ser så stilig ut. Sånne gammeldagse bokstaver.
Men her i hvert fall fremgangen på mitt broderi. Fint da. Det blir jo det. Jeg venter på stoff og broderitråd i posten fra Australia og Amerika. Og da skal jeg snakke litt mer om akkurat planene mine for flere broderiprosjekt. Skal vi se. Da har jeg... Ja, jeg har glemt av sokken som jeg strikker på. Jeg har jo... Nå er det ikke noe sånn... Altså, henne i heimen har sokker som strikk med 6 par i året. Jeg var med for første gang, og kanskje det siste, jeg vet ikke, men i hvert fall, det fikk meg til å bli glad i å strikke sokker. Jeg var med på både Henneheimen og på Fortuna sin 12-21 i fjor. Derav ble det 35 sokker, pluss at jeg designet noen selv, så ble det 35 til slutt. Så jeg har annonsert ut på Instagram at kanskje vi skal prøve å... Jeg har lyst til å se hvor mange sokker vi kan klare å samle i løpet av 2022. Du strikker hvor mange du vil, hvilket mønster du vil, når du vil. Altså bare at vi samler opp alle sokkene som vi strikker. Og jo flere vi er, jo flere sokker blir det jo samlet inn. Så jeg har opprettet 2 hashtagger på det, og det blir det premie når vi er ferdige med 2022. Hashtaggen er sokker2022, og det er hashtag fjellrosa sokker22. Så der kan du ta med dem du er med i andre samstrikker, for eksempel henne i heimen. Bare vil få samlet alle sokkene som blir strikket rundt om i landet, eller i utlandet, for alt jeg vet. Bare se hvor mange sokker vi klarer å få til i løpet av 2022. Og allerede har det kommet inn ganske mange. Jeg har en tråd på Ravelry der vi kan legge inn. Pluss at jeg kommer til å skrive opp eller ta med dem som blir hashtagget på Instagram også, da. Det er jo en som allerede har strikket 13 par sokker, bare i, 20, altså i januar. Det er jo helt, helt utrolig. Jeg kom med et tips forrige gang på en sokk som jeg lurte på om dere ville bli med meg og strikke. Og det er som sagt, altså ingen samstrikk på akkurat denne sokken. Det er bare at jeg gir tips om de sokkene jeg kommer til å strikke i løpet av 2022. Så hvis dere har lyst til å bli med på det også, så er det et tips da på en sokk. Det var impulssokk som har en veldig artig sånn slip stitch metode. Man strikker alltid bare med en farge, annen hver omgang så er det hvit, og annen hver omgang er det rosa. Og så dropper man masker for annen hver omgang. Også da, hvis du strikker med hvit, så slipper du, eller hvordan man skal si det på en godt norsk da. Man tar, ikke strikker dem rosa da, stripene her for eksempel. Og når man strikker med rosa, så fører man bare de hvitene over. Og hjertet og sånne ting. Og da blir det den effekten her. Jeg har prøvd å strikke hæren som var med. Og da ble det bråstopp. For jeg følte at den hæren passet ikke meg i det hele tatt. Så jeg kommer til å rekke opp hæren og strikke en egen hæl. Da tror jeg at jeg skal få en ferdig. Ellers tror jeg har vært ferdig med den hvis jeg ikke har fått skikkelig bråstopp på hæren. Men det er altså impulssokk. Og det var... Jeg kan skrive inn hvilken designer det var som hadde de her, for at hun hadde sånn her Malevich eller noen ting, sånn her navn. Veldig artig konstruksjon på denne måten å strikke på.
Og når vi kommer til tipsene mine, så har jeg nok en gang funnet en fin sokk som jeg skal strikke etter denne her. Men først er det denne her da. De skal i hvert fall bli ferdig ganske snart. Men altså, det er litt godt å ikke ha det her presset på at jeg er nødt til å få dem ferdig i januar. Kjenner jeg. Og jeg trenger ikke å bli ferdig med dem i februar heller. Altså, men jeg skal få dem ferdig, for de her synes jeg var veldig kjekk. I herren nå så tenker jeg meg på å prøve å, for jeg vet ikke hvordan garn jeg har funnet. Jeg vet ikke om det er, for det her er restelagret mitt. Så jeg vet ikke om det er sokkegarn, så jeg har tatt med fra Langjarns en sånn her forsterkningstråd som jeg strikker med i herren. Her er jo ifra Longyearns Javol sokkegarnet. Da har de en sånn baby inni nøste. Jeg synes det er så kult. Det er lenge siden jeg har bestilt sånn garn nå, så det tror jeg må få til. Sokkene har fått plass i herre strikkeposen. Og halleluja, sier jeg bare. Fordi herren fikk jeg i gave. Skal vi se, jeg må legge det fremme. Og kanskje folk kjenner igjen liksom design og måten å sy på. Og ja, hvis dere roper Janne Vieno, så er det helt sant. Helt riktig. Jeg fikk den her av Janne Vie, og tusen, tusen takk, Janne. Det startet jo med her nå at jeg spurte, for jeg visste at hun var så veldig glad i det her som heter Merino Extra Fine fra Drops. Jeg hadde et kilo med sånn vanlig Merino Extra Fine, og så hadde jeg Baby Merino Extra Fine. Så jeg hadde 2 kilo til sammen, og jeg tenkte, herre, skal jeg høre og Janne om hun vil bytte? Og selvfølgelig så vil jo hun bytte. Og så sier hun, hva vil du ha i gjengjeld da? Nei, hvis du har noe finull, så går det noe greit, sier jeg. Finull, det har jeg fått helt illa på siste året. Så da dro hun liksom godt fram en sånn kone. Og her er det ganske mange meter med garn altså. Og det var skikkelig gølig farge. Så da fikk jeg bytta de nøstene med Merino Extra Fine til det her finullgarnet. Kjempeflott. Og tusen takk, Janne. Så jeg jo på siste episoden til Strikk på landet hansgarn, som da Janne er en av. Og der dro jo fram et nøste med garn fra Ulltøsene. Lise Ulltøsene farger jo masse flott garn. Der ligger det for eksempel 3 nøster. Og så dro hun fram et nøste med garn, og så sier hun det at nei, hun skulle ta giveaway på det der nøste garnet. Hun skulle gi det bort til ei som hadde, hun hadde kjøpt 1 nøste av det fra før, men hun ville jo gi bort det her nøste, så da fikk hun 2 nøster, så da blir det jo litt mer, da kan hun liksom strikke litt mer større prosjekt. Så tenkte jeg meg selv, jeg har nå kjøpt 1 sånt nøste med tytling. Dere skal få se det. Men det var jo en stund siden, så tenkte jeg, ja, ja. Og så sier jo Janne, ja, men dere må følge med i podcastverden. Så tenkte jeg, herregud, er det meg hun skal sende til meg? Så tenkte jeg, nei, jeg slo det nå ifra meg, for det hadde nå gått en liten stund. Men så sammen med det her konegarnet og den her flotte gaven her og da, så kom faktisk, det var det jo til meg, det her nøste skulle komme. Så da har jeg 2 tytleng ifra Ulltøsene, og da kan jeg jo få til litt større plagg, en topp eller noen ting. Herlighet og glede. Tusen, tusen takk, Janne. Ja, det her var helt nesten sånn berørt, vet du. Da ble jeg så, og det er jo så flott et garn.
Tusen, tusen takk, Janne. Kjempe takknemlig for alt. Du er kjempesnill. Veldig, veldig snill. Yes. Skal vi se hvor jeg har kommet hen i mitt manus. Jeg holder jo på å skrive ned litt av og til. Når jeg hadde strikket så mye sokker, og jeg hadde jo strikket på de her siste designene som enda ikke har kommet ut, men nå har jeg fått testet, og nå er det sånn de blir. Og de vil komme ut snart også. I promise. Men jeg skal lage en video på hvordan man gjør det her. Det sa hun siste som teststrikket nå, at det var så kjekt at du laget en sånn video om hvordan man gjorde akkurat det her sommerfuglene da. For jeg har kalt dem her for sommerfugl i flokk. Sommerfugl, fjæril på svensk. Vet du det da? Men i hvert fall, her, der, og det er jo resten jeg strikker av, ikke sant? Så da blir det forskjellige farger. Den samme det. Og så fikk jeg litt rann til overs, både av hvit og av svart. Og før her så hadde jeg strikket et par i Red Squirrel garn. Og da slo jeg den ene sokken jeg har strikket i år da. Eller her er laget på resten. Jeg har bare en. Det er litt typisk meg. Men jeg får ta resten av restene og se om jeg får til å strikke inn igjen. Helt vanlig, sånn som jeg pleier å strikke ulluggene, som vi sier her i Trøndelag. Altså de med sånn tjukk tråd. Det har jeg jo strikket i allerede i år. Sånn bruker jeg å strikke dem, så tenkte jeg skal prøve å strikke det på tynne pinner også. Da er det to rett, to vrang hele veien nedover oppå. Og så har jeg en forsterka her der. Og så tok jeg forsterka under tåflata her også. Det gjorde jeg. For jeg ser mange ganger så blir det høl der, og det blir høl her. Neste gang skal jeg ta hele hælen ned, tenker jeg. Fordi det der er slikt sokken mine. Jeg synes den ble kjempefin. Så rester kan også bli fine prosjekter. Ja. Ja. Så det var det. Ja. Da tror jeg at jeg skal snakke litt om innkjøpene mine, og så skal jeg komme med tips. Jeg fant en ny plass som heter Hobbyhimmelen. For meg så var det en helt ny plass. Vet ikke, jeg husker ikke hva jeg søkte opp en gang. Kanskje det var Ito-garnet. Fordi jeg er på utkikk etter, jeg ser for meg, lys, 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 lilla. Ikke lilla imot rosa, men lilla imot hvit nesten, skulle jeg si. Altså kjempelyst lilla. Og da kom blant annet Hobbyhimmelen opp da. Jeg tror det heter Hobbyhimmelen. Det var en ny butikk, så da må den jo inn og se. Og der var det 50% på diverse garn. Så da måtte den jo trykke på litt da. Men når eska kom i går, så tenkte jeg med meg selv, herlighet, eska var bare sånn herlighet da. Jeg hadde kjøpt to forskjellige farger i sånne flasker, for jeg skal farge litt. Og så hadde jeg jo kjøpt fem nøster med garn, pluss noen litt større ringer til maskemarkører som jeg skal lage. Ikke for salg da, tror ikke jeg. Nei, jeg er ikke der. Men jeg skal prøve ut noen ting. Men i hvert fall, så tenkte jeg med meg selv, ja, men hadde ikke jeg kjøpt
det ei eske for lite her, eller hva det for noen ting? For jeg hadde jo kjøpt mohair i forskjellige farger, for jeg tenkte jeg skulle se litt av de her fargene her, for de var på 50%. Kostet bare 34 kroner. Jeg tenkte, her kan jeg jo ta med noen farger av da, for å se. Og når de kom, så var de så små. Men hvert av dem her har 200 meter da. Så her er altså garnet for meg som er nytt for meg da. Det var på tilbud, om det er på tilbud i dag noe denne uka, det vet ikke jeg, men i hvert fall så var det 50%. Det her er Katja-garn og heter Konsept. Og de kommer altså i 50 forskjellige farger. Veldig mange flotte farger. Her har jeg jo noen av dem. Det her var en cherise-typ farge. Og den har, jeg kan jo si fargenummeret med det samme da, den har fargenummer 39. Så har vi en rødbrun farge. Den har fargenummer 45. Så har vi den hvite som er 1 da. Og så har vi en som heter elfenben, men den så veldig rosa ut. Jeg synes den her var veldig fin. Og den har nummer 6. Sånn i første omgang så kjennes det veldig stift ut. Jeg skal prøve det sammen med, jeg er ikke sånn kjempefan av mohair og andre ting, men jeg skal prøve det sammen med noe angora merino jeg har. Jeg har en idé på hva jeg skal bruke det opp til, og hvis det loer noe voldsomt, så blir det her bare skappynt. For jeg har noen nøster i skapet mitt, jeg har et glasskap her, så da blir det her skappynt. Men det kan jo bli fint som skappynt da. Det koster jo ikke stort. Så det var voldsomt til innhogg. Men i hvert fall. Og så hadde jeg kjøpt ifra en plass som heter hvor var det den lappen da? Så, nei, Book Depository heter det. Der. Det kom ganske så kjapt. Og for meg som designer var denne her kjempeflott. My Knitting Design Book. Her er det liste på, kan jeg skrive opp prosjekt og hvilken side prosjektet mitt er på. Og eneste som da er inni her er da altså noen sider med liste, og resten av boka er ruta. Supert! Billig og bra. Og ganske mange sider. Helt perfekt. Helt perfekt. Sist så viste jeg jo frem den ene med prikka, og den har blitt en notatbok. For hver gang når jeg ser på podcaster og sånt, så er det inspirasjon, og jeg skriver opp. Skriver opp alt det jeg synes er fint, og for å se på det igjen senere da. I min leit på det her lyse lilla, så kom jeg til Fru Kvist. Det er jo en ganske kjent butikk i Oslo. Det var der så jeg blant annet det her Ito-garnet som er fra Japan. Det og mohair da. Jeg ville jo egentlig ikke ha mohair, men jeg vil ha det litt fluffy, men ikke sånn kjempefluffy. Pluss Knitting for Olive, for eksempel, og Gepard-garn. Så jeg tok med noen nøster av hver, så får jeg se. Knitting for Olive har en utrolig flott lys lilla i kidsilke-mohairen sin, som heter Unicorn. Den sammen med hvit, så kanskje jeg får den effekten jeg vil ha da, eller den fargeskalaen jeg har lyst på.
Det Ito-garnet var det bestilling på, så jeg fikk en telefon i går ifra fru Kvist. Det var jo kjempe. I stedet for å sende meg en e-mail og sånt, så ringte hun og si det at, for å si det at det Ito-garnet, det var det dessverre en del uker bestillingstid på, men det så jeg jo på hjemmesiden når jeg bestilte, at det kunne være opp til 5 uker bestillingstid. Så lurte hun på om jeg ville ha resten av varene sammen med det, eller om at hun skulle sende varene først, og så ettersende her Ito-garnet da. Og selvfølgelig så har jeg lyst til å ha det andre ganske så kjapt. For der er det både den lyse lilla og kvit. Ikke kvit, men en lys farge. Så jeg gleder meg veldig til det. Så holder jeg på å bytte ut noen av pinnene mine til Shiago. Jeg bytte ut til Shiago og Haya Haya. For renskap er veldig viktig. Så jeg gleder meg til det. Det er jo en pinne som jeg aldri har strikket med før som kommer. Både fordi at den er såpass liten og tynn. Ja, dere skal få se når den kommer. Jeg gleder meg til å se om det er noen ting for hendene mine eller ikke. Så det er fremtidige prosjekt og innkjøp da. Ja, samtidig så vil jeg si at jeg har opprettet en Ko-fi-konto for dem som har lyst å være med og spandere en kopp kaffe på meg, eller kopp te skulle det ha stått. Jeg er ikke sånn kjempefan av kaffe, men det jeg vil si at det er en virtuell kaffekopp som du kan trykke inn på linken, og det blir på en måte en donasjon da, og alle de pengene kommer til å gå til porto i gi bort og pakke og sånne ting som jeg tar da, for at porto er ganske dyrt, og ikke at jeg vil at det skal være noe tiggekanal i det hele tatt, jeg bare opprettet i forhold til at kanskje noen har lyst å støtte arbeidet jeg gjør med herre her, og kan bli med å støtte min kanal også. Så det var kort om det. Det blir en link i episodebeskrivelsen, og det er også link i Instagram-profilen min. Yes, og så må jeg si tusen takk for alle som har spandert på meg kaffekopp. Det har vært utrolig hyggelig å komme godt med når jeg har sendt pakke. Yes, da tror jeg faktisk at jeg har kommet frem til å snakke litt om tips. Denne gangen så er det tips kun fra andre design. Designere heter det kanskje. Ikke noe av mine egne design denne gangen, men det skal vi jo kunne få til ved en annen anledning. Jeg har masse å ta av, så det er ikke det det står på. Denne podden som jeg så, den Vair og den Elskkjolen, heter Amy Palkow. Jeg tror hun bor i Edinburgh, hvis ikke jeg tar kjempefeil. Men i hvert fall, hun tipset meg om et vattepar som hun hadde strikket, som var så utrolig søt. De var mye finere på hennes podcast enn hva det var inne på Ravelry-gruppa, der du kan kjøpe mønstre. Så her vil jeg presentere da denne matroska-mittens. Det er jo for å brodder på litt og sånne ting, og det er en sånn matroska utenpå. Samtidig får du også en rådyrvått, så det er 2 mønster for 1 her, og det er kun i underkant av 40 kroner, så det her er jo kjempebillig. Men i hvert fall denne matroska våtten jeg synes var så fin, så vil du se den i en litt finere utgave. Altså, den var jo fin innpå her også, det er ikke noe med det, men den var kjempesøt, den som hun Amy hadde strikket. Det er Elena Mortensen som har designet den. 36 masker på 10 cm, så det er ganske bra tight strikkefasthet da. Så
var jeg og leta opp det her Vivid-teppet, som hos Strikkorama har en strikke samstrikk på. Når jeg søkte på Vivid, da, så kom det opp jo masse mønster som het Vivid et eller annet. Og den ene der, den ponchoen her, som jeg skal vise dere, den synes jeg var så kjempefin. Helt i dag, når jeg skulle inn på mønstret for å se liksom litt mer spesifikasjoner, så var den jo hekla. Og jeg tenkte, herlighet. Men kanskje en vakker dag, så får jeg til å hekle den her, for den her synes jeg var så kjempefin. Så jeg tar den med som tips, for det er jo sikkert mange som hekler også. Vivid av Lena, hva det står, Stugersson. Ja. Derfor så har jeg tenkt jeg skulle ta med en poncho til, som da var strikka. Den heter Wednesday's Child av Fogbone Knits, altså Laura Aylor. Den synes jeg var kjempesøt. Med en sånn liten, ser ut som det er en sånn liten krage, og helt enkel og grei, veldig stilrein poncho i Aran Weight, altså ganske tjukk garn da, med 16 masker på 10 cm. Det ser ut for meg som man kommer i to forskjellige størrelser, small medium og medium large. Men at den har ganske bra størrelses vidde i det står inn på det her mønstret, så inn og se hvis dere har lyst på det. Den strikkes på pinne 5,5. Så ville jeg være inn på til Caitlin Hunter en tur og kikke, for det var en genser jeg synes var så kul. Men så festet blikket seg på en annen genser, som var veldig clean, veldig, veldig enkelt og greit diagram på, men at den hadde litt sånn litt utradisjonell, med veldig sånn drop shoulder, med fletta, og ja, det var liksom strikketeknikken jeg kikket på da, og den heter Caitlin, av Caitlin Hunter. Den synes jeg var veldig fin. Den kommer i 7 forskjellige størrelser, strikkefasthet, den er 24 på 10 cm, så det blir min strikkefasthet på pinne 3,5 på finull, faktisk. Pinna 3,25 til 3,5 en plass. Og nedfra opp, da. Men til nå så synes jeg egentlig at det har vært det beste for meg, men det er sikkert fordi at det er det jeg er vant til å strikke nedfra opp. Oppafra og ned så er det jo veldig kjekt i forhold til å skulle måle lengde, da. Yes, så var jeg innpå til Gudrun Jonsson, som da har det her The Shetland Trader-bøker nå, og kikket, og hun hadde en nydelig hals. Så her ser dere halsen Gerda fra Gudrun Jonsson. 23 masker på 10 cm, pinne 3,75 er anbefalt da. Nydelig. Det er bare en ting å si om det. Veldig, veldig fin. Så var det en ny podd som jeg ikke husker på nå. Jeg skrev den opp. Men der innpå var det et teppe som hadde begynt å strikke på, som var litt kult. Det heter Safe Space fra Skein Argans. Eller noe sånt. Jeg skriver nå opp det her. Det er jo litt annerledes, men dog bare i rilla, men det er formene da, som dere setter ihop. Det er 28 masker på 10 cm, da kan man bruke sokkegarn, finull, ja. Men med teppet så er det jo konstruksjonen som er greia, ikke nødvendigvis strikkefasthet, bare man holder seg til det samme på hver lapp da. Så har vi sokketips da. Sist så var det jo den her Impulse-sokken som jeg tipset om.
hun som har de sokkene der, dere må inn på og se, hun har altså så masse stilige sokker. Denne gangen var jeg litt usikker på om jeg tror faktisk jeg har tipset om dem her før. Men da gjør jeg det igjen, for de er gratis, så det er bare inn og hente i dem. Det er Tabula Rasa sokk av Johanna Alistø. Alistø eller Stå. Jeg vet ikke helt. Jeg tror det er finsk. 20 masker på 10 cm, så det er litt tjukkere, men det er anbefalt pinne 2-2,5. Så den var jeg litt spent på, egentlig. Det var liksom ikke helt, det stemte ikke helt overens i hodet mitt. Men i hvert fall, de her sokkene har jeg lyst til å strikke på grunn av konstruksjon og at det er fletta. Så har jeg en sokk til som jeg vil anbefale nå, siden vi skal liksom prøve å samle en masse sokker. Da kan du få en tips til. Og det er fra denne designeren som heter Ducati i Tyskland. Hun hadde jo de her Schwergenaustan som jeg ble så glad i. Som var desembersokken til Fortuna. Dette heter Marschendasaun. Marschen er jo maska, strikkemaska. Og de har en strikkefasthet på 36 på 10. De kommer faktisk i 3 størrelser, så her er det jo litt for enhver, kanskje, vil jeg tro. Det er jo mer uortodoks å komme med masse forskjellige størrelser når det gjelder vidde, kanskje. Men dere får ringe på og kikke. Hun Ducati har utrolig masse flott. Og gjerne tagg da med sokker 2022 eller fjellrosa sokker 22. Yes, da hadde ikke jeg noe mer i min manus. Og nå holder faktisk sola på å prøve å komme frem, så da tror jeg lyset blir litt snedig. Jeg har faktisk kommet over en time. Vel, vel. Jeg håper dere har koset dere, fått litt inspirasjon, og veldig gjerne abonner, trykk på abonner-knappen og bjella, så får dere beskjed om neste gang jeg kommer med en episode. Alle hashtagger og alt jeg har snakket om vil jeg da skrive, da, som sagt, i episodebeskrivelsen. Så håper jeg alle sammen har et fortsatt flott, kreativt nytt år. Ha det bra!